Hei, velkommen til dagens video. Ja, hei! Dette er Alexander. Alexander, har du lyst til å introdusere deg selv? Ja, jeg en venn fra linjeforeningen vår. Jeg har vært fadder for Siv Marie. Det vi skal gjøre i dag er jo egentlig veldig spesifikt fordi jeg her. Spesielt med tanke på all min aktivitet i podcasten til Nabla, Skråttkast. Altså, Alex har tidligere både smakt på Teknisk Ukeblad og diverse litt sånn ikke så gode ting, så jeg tenkte vi skulle på en måte bare duse litt ned og smake på litt mer normale ting, som babymat. Klassikeren, babymat. Ja, vi kjører litt sånn tradisjonelt i dag. Mm. Og med oss i dag så har vi fått hjelp av vår kjente kjære Silius. Hallo! Han som gir meg å gjøre all dritt jobben. Ja, så tusen takk for det. Det som kommer til å skje, det at vi får en og en et glass med babymat som vi kommer til å vise dere. Og så blir det opp til oss å gjette hvilke ingredienser som er i hvert glass. Ja, vi har vel egentlig blitt enige om at taperen er nødt til å ta en skje av den babymaten de synes det var jævligst. Du best. Og så skal jo selvfølgelig jeg vinne, fordi at jeg er best. Så. Ja, nå er det jo jeg som er her erfaring her, men ja, for all del. Nybegynnerplaks, just saying. Jeg er klar for runde 1. Se her, ja. Snakker du? To ingredienser i første runde. Det ser ut som en sånn litt ekkel tomatsuppe. Gå! Oh, shit. Så har det stått litt lenge, kanskje. Jeg tror jeg har veldig... Oh, nei. Ja. Ok, jeg er klar. 1, 2, 3. Det er tomat. Tomat. Ah. Er det to ingredienser? Jeg skal ikke ha mer av den. Stakkars barn. Ja. Du skulle bare ha litt mer, for det var så jævlig godt. Nei. Ja. Jeg har ikke lyst til å slike av, merker jeg. Er du klar? Ja. Hva heter det? Gullerot. Hva er riktig svar? Hæ? Ikke tomat? Det var ikke tomat i den her. Ja, ingredienser jeg vil snakke om. Tre substantiver, ja. Og det lukta grusomt. Det lukta... Åh! Æsj! Ferdelig, det lukter... Det lukter brun saus. Jeg trodde at når de lager sånne YouTube-videoer, så bare ser det mer ekkelt enn det er, men akkurat når du har det foran deg og lukter det og ser det... Er det jo kjøpsen her å ikke lukte? Det er det juks, da. Smaker du ingenting, heller? Ok, la oss gønne på, da. Ok, 1, 2, 3. Åh, jeg har smakt det før! Stakkars barn! Hvorfor da? Fullkornsfiskegrateng og... Oi. Hva var det jeg skulle si på det siste? Det var sykt bra! Og... jeg hadde det siste da. Kålrabistabbe. Ja, beste jeg smakte før. Jeg bare sånn, ja, det er sikkert litt løk oppi, og så litt sånn gulrot og litt potet. Rotfrukter, den må jeg få på kålrabi da. Ja, men gulrot er jo rotfrukt. Altså, jeg sa fiskegrateng. Noe ja, fisk var det jo. Det synes jeg. Kan jeg få et halvpoeng, eller? Ja. Woo! Jeg trodde vi skulle starte rolig. Ingredienser. Kondensert melk. Jeg synes det ser ut som sæd. Tykt flytende sæd, da. Du fikk veldig røst på det her, Mark. Ja. Den her, den som har luktet minst dårlig til nå. Er du gira? Ja, kjempegira. Vent litt. Ok. Tre ingredienser, right? Var det tre i det? Tre i den her. Ok, 1, 2, 3. Den er god. Det er smoothie. Det blir sånn god. Banan, yoghurt, bringebær banan, og yoghurt, var det jeg skulle si. Banan, bringebær og yoghurt, sa jeg. Du sa? Vanilje, yoghurt, banan og mango. Mango er ikke noe mango. Hei, fær. Banan, stemme og yoghurt. Dette her er liksom til nå det eneste jeg egentlig kunne tenke meg å fôre barnet mitt. Jeg vil jo at barnet skal være glad i meg, bare, og liker å ha et sånt barneforhold som er basert på kjærlighet. Som forelder, ikke sånn pedofilmessig. Mm. Runde 4! Runde 4. Åh, Gud! Åh! Åh, herregud! Tre substantiver. Vi har sett det to allerede. Åh. Jeg smaker det. Dette har vært bedre om det var varmt.
Jeg tror jeg har smakt noe sånt i realfagskantina før. Ja. Mm. Det var de liksom bare, hei, la oss mashe sammen masse drit og kalle det mat. Ja, jeg er klar. Tre. Du er klar? Nei, jeg har ikke tenkt noe som helst. Du skal bare se hva som er litt opp til det. Ja, jeg tror egentlig jeg må det. Kjøtt, pasta, mais, bolognese, pasta. Erter. Selv om jeg vet at pasta, bolognese er en ting, så gjett det. Pasta, bolognese og erter. Og tomat, hvis jeg får lov til å gjette den før. Jeg synes egentlig du burde komme inn og si det. Nå som det er fjerde runde. Du må komme inn bak oss. Nå som jeg er, ok, ja. Kom inn bakfra. Mm. Det var jo det jeg gjettet på, at det var liksom sånn tacosmørje, men jeg trodde ikke det var lov å gi til barn. Det er kanskje ikke ulovlig. Og her er det bare én ingrediens. Oi! Så hvis vi klarer denne, så er vi tatt. Å, goodness. Goodness, goodness. Så brun saus, da, Mandor. Tok du den letteste til slutt? Hæ? Nå kaller du det. Nei, eller ja, jeg tullet, den er dritvanskelig. Åh, jeg smakte det før! Den beste i dag, faktisk. Jeg smakte det før! Men sånn til etterkant av hva som kommer til å skje, så synes jeg denne her smaker grusomt. Ja. Men hvis du vet det, du har en sånn prestasjonsangst. Jeg tror jeg vet hva det er. Svisker! Fuck. Og vi har en seirende, har vi ikke det? Vi har en seirende. Yay! Jeg var så close da! Dattles, visker, altså... Kom inn. I dag er det kun én vinner. Men vi bryr oss ikke egentlig om vinneren. Det eneste vi bryr oss om er taperen, for det er taperen på straff. Og det er kun én taper. Og det er... Ja! Steve! Det var svisker, ja. Åh, ja, men det her var kjempestygg, så... Nei. Altså, jeg tror jeg må... Nei. Jeg må... Du kan godt ta mer av det, hun skal få litt mer laks spesial, synes jeg. Laks med rothelvete og transmak var vel egentlig det den siste var, så... Åh, lukt på det. Det er liksom en sånn del av... Nei. Åh, det var skjønt. Og tre, og to, og en. 3, 2, 1. Tvangsfôring! Motion. Det smaker god! I det Siv Marie evakuerer ut av kamera, så tar vi en kort pause. Og vi er tilbake! Så hva synes du? Deilig. Det var en... Fornøyelse, det her. Ja, det er alltid... Det er alltid deilig å vinne med et halvt poeng. Ja! Yes, tusen takk, Sirius, som kunne steppe inn og greide å rangere babymaten fra overraskende jævligst til best. Til alle spebarn der ute. Sorry. Jeg vil bare komme meg vekk fra den lukta her igjen nå. Ja. Nei, takk til Alexander. Lykke til videre. Jeg regner med at du har nye prosjekt rett ut av døra. Så, ja, jeg har vel egentlig det. Takk, Alex. Ha det. Ha det, Alex. Jeg liker jo ikke yoghurt, så jeg er veldig spent. Bra yoghurt. Nei, og så takler jeg ikke banan. Jeg har aldri taklet banan. Du vær så snill da.